Takk, president. Jeg kunne ha sluttet meg til veldig mye av det som representanten Botten framførte, og det lokale perspektivet som hun la i saken, og den historiske beskrivelsen som ligger bak det. Dette er en lang prosess i vårt fylke, en lang og strevsom prosess, en prosess som har skapt både motsetninger og som vi håper å for så vidt etter hvert å få landet. President, befolkningen i Nordmøre og Romsdal og etter hvert i hele Møre og Romsdal har levd lengre tid med usikkerhet omkring det framtidige sykehustilbudet. Det er en situasjon som tærer på naboforholdet mellom to regioner, som i utgangspunktet er alt å tjene på og samarbeide, men der sykehussaker tar mye av oppmerksomheten og energien. Prosessen med etablering av nytt fellessykehus for Nordmøre og Romsdal er i prinsippet pågått siden planleggingen og byggingen av nytt sykehus i Molde ble avsluttet i 2010, og da etter en lang planleggingsfase. Det var helt på oppløpet. Også da skapte saken stor frustrasjon i befolkningen og demonstrasjoner. Beslutningen om nytt fellessykehus for Nordmøre og Romsdal ble fattet av forrige regjering og daværende helseminister og under den samme helseforetakslova som vi i dag styrer etter. Det var altså en beslutning som var svært omstridt, president, og som i seg selv kunne fortjent en nærmere gjennomgang. Når daværende helseminister og regjering gjorde den beslutningen, helt likevel befolkningen forholdt seg til dette vedtaket, uansett om vi likte det eller ikke. Rett og slett fordi det er så umåtelig viktig for oss å få på plass et nytt sykehus for Nordmøre og Romsdal. Vi kan gjerne, president, diskutere om vi bør gjøre endringer i måten vi styrer sykehusene våre på, men det har aldri vært en forutsetning for den beslutningen som nåværende helseminister har gjort om lokalisering av det nye fellessykehuset. Det er altså de samme prinsipper for eierstyring og den samme helseforetaksloven som blir fulgt av nåværende regjering, som av den rød-grønne regjeringen med Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti i førersetet. President, når det nå er gjennomført en høring vedrørende lokalisering av nytt felles sykehus for Nordmøre og Romsdal, er det mitt håp at det kan bidra til at eventuelt tvil om lovligheten av vedtaket fjernes. Jeg fulgte selv hele høringen. Jeg har prøvd å sette meg inn i innstillingen fra Kontroll- og konstitusjonskomiteen etter beste evne, og jeg har lyttet med stor interesse til debatten i dag. Og det synes klart for meg, president, at helseministeren har fulgt helseforetaksloven og prinsipper for eierstyring i beslutninger om tomtevalg. Flertallet i komiteen har også kommet til den konklusjonen, og jeg vil i grunn oppfordre både Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti på å være tydelig på hvordan det vil forholde seg til denne beslutningen de selv initierte i forrige periode, når de hadde regjeringsmakten, og at det ikke blir grunnlag for noen omkamper om tomtevalget. Det vil i tilfelle være svært skadelig før det videre arbeidet med nytt sykehus i Nordmøre og Romsdal. Jeg vil også be Stortinget merke seg hva brukerutvalget, altså det som representerer brukere og pasienter i Helse Møre og Romsdal, har uttalt i denne saken. Det har vært tydelig på at det er pasienten og brukeren som har settes i fokus, og at denne prosessen handler om å sikre et best mulig kvalitativt sykehustilbud i Nordmøre og Romsdal, og det er opptatt av et robust fagmiljø, kvalitet ved tilbudet og rekruttering av fagpersonell. Og ikke minst at de nødvendige beslutningene blir fattet, og at framdriften for det nye fellessykehuset ikke blir forsinket. President, jeg føler et stort behov, og hele Møre og Romsdal føler et stort behov for å komme oss videre. Den delen av prosessen er kanskje ikke modnes like godt alle plasser, og det føles selvfølgelig mye mer sårt og vanskelig der beslutningen føles å ha gått mot en selv. Den primært ønsker. Men beslutningen om tomtevalget er gjort, og vi retter all energi mot realisering av det nye fellessykehuset for Nordmøre og Romsdal. Det fortjener pasientene, og det fortjener innbyggerne i fylket vårt.